I oppgave 5.8b så skal vi da regne ut noen logaritmer igjen. Og først det vi vil påpeke det at logaritmen av tallet 1 det alltid lik 0. Og det uavhengig om det ln eller log. Hadde det stått log der så hadde det også vært 0. Og grunnen til det folkens, hvis vi tenker på en formel for eksponenter eller for potenser som tilsvarende der, så er det sånn at hvis vi tar et eller annet opphøyd i nullte, for eksempel x opphøyd i nullte, så blir det 1. Så det da den inverse formelen til log ln 1 er lik 0. 2. Ln til e opphøyd i a-en, det vet vi. Ln og e er inverse funksjoner, så da får vi 2. Det var fort gjort. Logaritmen av 10 a-en er lik. Logaritmen til 10 er inverse operasjoner, så her får vi også 2. 4. E i log 2 opphøyd i a-en. Vel, e og log er ikke inverse funksjoner, så her kan vi ikke forkorte. Men det vi kan gjøre er at vi vet at log og 10 er inverse operasjoner. Så her får vi e opphøyd i a-en. Ikke sant? Fordi at log 10 opphøyd i andre blir bare 2. Så oppe i eksponenten her, så bruker vi at log og 10 er inverse funksjoner. Ti opphøyd i log 3,4. Igjen. 10 og log er inverse funksjoner, så her blir det bare 3,4. Ved i e av log 3,4. Vel, det er ikke inverse funksjoner, så her må vi bruke kalkis for å regne ut. Vi kan ikke forenkle log 3,14 heller. Så med kalkis så finner vi at det er 1,701. Og nummer 2. Nummer V, altså nummer 7 da. Ln til 10 opphøyd i a-en er lik. Vel, ln og 10 er ikke inverse operasjoner, det er log og 10. Men vi kan sette 2-tallet ned. Den regelen gjelder fremdeles, så vi får da ln av 10.